Nåde være med dere og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til nettgudstjeneste i Bratsberg kirke på fjerde søndag i faste. Som var kommet til Maria og hadde sett det Jesus gjorde, kom til tro. Men hun gikk til fariseerne og fortalte hva han hadde gjort. De kalte overprestene og fariseerne seg. De sa, hva skal vi gjøre? Dette mennesket gjør mange tegn. Dette sa han ikke av seg selv, men fordi han var øversteprest det året, talte han profetisk om at Jesus skulle dø for folket. Ja, han skulle ikke bare dø for folket. Han skulle også samle til ett de Guds barn som er spredt omkring. Fra denne dagen la de planer om å drepe ham. Slik lyder det hellige evangelium. I dagens tekst får vi et frempek mot hva som venter Jesus. Han skal dø for hele folket. En lang og pinefull død. Betyr det noe for oss at Jesus har gått igjennom lidelse og død for vår skyld? Er det lettere å tro på Gud når vi vet at Gud selv har kjent på lidelsen? Et ord som dukker opp hos meg er medlidenhet. Altså at noen lider med oss og er sammen med oss i det vonde. Dette er jo ekstra synlig i hverdagen vår i dag. Der folk i hele landet viser medlidenhet med hverandre. Og det er jo egentlig ganske fint å tenke på. Ja, kanskje til og med en trøst. Det å vite at du ikke er alene om å ha kjipe dager, kan kanskje gjøre det lettere å komme seg igjennom dagene. Alle sammen trenger vi å bli sett for å kjenne at vi hører til fellesskapet. Og nettopp nå så blir vi sett på en ny måte.
gjennom en gjensidig medlidenhet for hverandre. For å sitere Teresa av Avillas bønn: «Det er gjennom våre øyne din medfølelse skuer ut over verden. Det er ved hjelp av våre føtter at du fortsatt kan vandre rundt og gjøre det gode. Da vi ble skapt, la Gud kjærligheten som en grunnvoll i dypet av oss. Da Gud ble menneske og vevd sitt liv inn i våre liv, ble denne kjærligheten synliggjort på en ny måte. En kjærlighet som gir oss mulighet til å føle medlidenhet. En kjærlighet som gir oss mulighet til å se hverandre. En kjærlighet som gir oss mot og styrke til å holde ut for hverandre. Kanskje blir det lettere å forstå omfanget av Jesu medlidenhet og nærvær med oss i lys av den kollektive medlidenheten som nå vises og kjennes på. Og med Teresa av Avillas ord: «Det er ved hjelp av våre hender du i dag velsigner mennesker.» La oss vende oss til Gud i bønn. La oss be for alle dem som er rammet av koronaviruset. Be for hverdagsheltene våre som jobber iherdig for oss alle i en vanskelig tid. La oss be for alle som nå er permittert og går en usikker fremtid i møte. Sammen be den bønna Jesus lærte oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Han store kjærlighet.
prise min gjenløser, for hans underfulle makt. Død og helvet han beseiret, allting er han underlagt. Syng og syng om min gjenløser, med sitt blod han kjøpte meg. Jeg ble fri da han frivillig tok min skyld og straff på seg. Jeg vil ta min gjenløser, for den seier han meg ga, så min sjel kan triumfere over synd og død og grav. Syng, ja, syng om min gjenløser, med sitt blod han kjøpte meg. Jeg ble fri da han frivillig tok min skyld og straff på seg. Ja, jeg takker deg, o Jesus, for din gang til Golgata. Evig skal jeg med de frelste synge glad halleluja. Syng og syng om min gjenløser, med sitt blod han kjøpte meg. Jeg ble fri da han frivillig tok mitt skyld og straff på seg. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Gå i fred, tjen Gud og din neste med glede.